Etter at landet vårt har vært i et kulturelt vakuum siden OL, er nå forberedelsene til VM på ski i 1997 i Trondheim endelig i full sving. Det skal bli et arrangement som vil få OL på Lillehammer til å fortone seg som en basar på bygda, heter det beskjeden fra Trønderhovedstaden. Her skal det ikke spares på noe, sier en i VM-komiteen. Tilreisende turister skal virkelig få oppleve noe stort. Trondheim er en oppleving i seg selv, og vi har dessuten planer om både hornmusikk på skistadion og karneval i byen. Vi mangler bare noen 100 000 kroner før alt er i hamn. Og det tek vi inn på bingo, for det skal ikke stå på penger, heter det. Til en nasjonal storsatsing, og har blitt vertsbyen Trondheim om å utvide kulturtilbudet under meisterskapen, med også å legge inn et tivoli. Dessuten vil de at skianlegget i Granåsen må bli flyttet ned i sentrum, og hoppbakken blir bygd opp igjen i tilknytning til domkyrkja med hoppkanten i høyde med spiret og kritisk punkt midt på vestfronten. Et framlegg fra Tromsø om at Ishavskatedralen vil høve bedre som hoppbakke, er alt avvist av Stortinget. Selv om Nord-Norge-banen ikke vil bli bygd, kan vi ikke kompensere det med alt mulig annet, heter det. Derimot vil alle bygninger på strekninger Oslo-Trondheim som ikke har antikvarisk verdi, bli rivende og erstattet av moderne tømmerbygner i gammel stil. Turisterne skal få et sant bilde av hvordan nordmennene bor, sier kulturansvarlig i VM-komiteen. Nå mangler vi bare noen millioner for å realisere planene. Men vi skal ha både loddsal og loppemarknad, så det skal ikke stå på penger. Folk i Oslo vil gjøre alt for å få flyttet ski-VM i 1997 til hovedstaden. VM er en nasjonal oppgave, og da er det mest naturlig å la arrangementet gå i Oslo og ikke ute i provinsen. Dessuten er det for dårlig vær i Trondheim, heter det. I Trondheim svarer VM-komiteen at de som kommer slike framlegg må ha fått Holmenkollskodda på jern. Dessuten kunne det kanskje ha vært på tide å flytte hovedstaden at ende hit han hører hjemme, sier de. Og været skal ikke bli noe problem. Det er planer om å bygge en 3 kilometer høy levegg langs hele Trøndelagskysten. Det vil koste bare 100 milliarder mer enn å legge glastak over byen. Siden dette er den dyreste og minst praktiske løsningen, går et samlet bystyre inn for prosjektet. Det skal ikke stå på penger, heter det. Et telegram. Rådhusklokken i Oslo tok for få minutter siden til å spille melodien, og mannen var ute etter øl. Vaktmesteren ble straks varslet, men han greier ikke å stoppe klokkespillet. Edruskapsnemnda har alt klaget til forbrukerombudet. Og vi har enda et telegram. Momsen på matvarer steg i dag plutselig og helt uten grunn med 10%. Regjeringen er i all hast innkallet til møte. Nå kan vi hjelpe Trondheim med å finansiere ski-VM, sier finansministeren. Jeg går inn for 20 000 kroner. Det skal ikke stå på penger, truer vårt internasjonal big business. Et amerikansk fjernsynsselskap har kjøpt alle rettene til arrangementer. Det eneste kravet er at publikum blir erstattet av profesjonelle amerikanske skådespillere. Vi kan ikke tillate at svimete publikummere fra både Norge og Sverige virrer omkring og ødelegger TV-billetter, sier en representant for selskapet. En rekke verdensstjerner har alt sagt ja til å være med. De blir utstyrt med lusekofte, ryggsekk, norske flagg, termoser og små portable bål som de kan flytte med seg rundt i løypene. Ved hjelp av mobiltelefoner får de beskjed når de skal heie og når de skal snu seg mot kamera og hoppe opp og ned og smile. Seierne vår vil bli innspilt på CD ved den norske operan. Som under Lillehammer OL er det planer om å lage ferdige dyrefilmer og klippe de inn i sendingene når det høver. Amerikanerne ønsker seg typiske norske dyr som blåkval og isbjørn, og det skal ikke stå på penger. Ski i 1997 vil bli en gigantisk markering av alt som er rotekte norsk. Det er alt strikket flere millioner votter, lusekofter og nikkersstrømper som tilreisende kan få kjøpt. Heimindustrien går for fullt, og det ligger lefseklining og lutefisk for milliarder av kroner på fryselager. Det amerikanske selskapet som har kjøpt TV-rettene til ski-VM i Trondheim planlegger å flytte hele byen med Nidelva, Domkyrkja og Lerkendal stadion over til statene. Dette blir enklere enn om vi skulle komme hit, blir det sagt i en pressemelding. Vi har tross alt mye tungt utstyr å frakte med oss. Dessuten sparer vi reise- og oppholdsutgifter for stjerneskådespillerne som skal være publikum.
Flytting av byen vil skje på dugnad, og VM-komiteen tror at mange, særlig arbeidsløse, vil slutte opp om arbeidet. De får tross alt maten, for her skal det ikke stå på penger.